Właśnie bez. Ja, Pål, da vi her igjen. Ja. For hvilken gang det sjørokk nå? Det sjette gangen. Fortell litt om årets utgave. Årets utgave, det blir jo samme konseptet som tidligere, men vi bygger ut alt litt grann. Litt mer prosjektorlys, eller prosjektorkjøring. Og bedre kvalitet på band, eller bedre booking, eller hva skal jeg si. Ja, alt er bedre. Når starter kvelden egentlig? Døren åpner 19.00, og da er det på kjøreplan. Så 19.00 åpner det med kickstart, og 19.20 går based på. Hva er kickstarten for noe da, som kanskje gjør at folk bør komme til 19.00 da? Ja, da serverer vi vindrulle fra ølkvelden i mai, siste helga i mai. Det er en kølsj, brygget av Nils Westrum og Rolf Pettersen. Og så er det based, og det er ølet selges, det er en fordelaktig pris. Også er det based som starter, det er for dem som ikke har hørt det, så vi tar en liten lurhøring på Spotify. Hva skal skje på dugnaden fremover nå? Ja, nå holder vi på med, eller ikke vi, men dem holder på med byggegjerene. Vi må gjøre inn skjenkeområdet, og vi skal opp med telt, og vi skal opp med bar, og vi skal ha opp lys, og ha ned lys, og bort lys. Og så det blir lys? Det blir lys. Lys for det, ja. Men nå pissregner det litt. Ja, det er bare i dag. Vi gjør unna det i dag. Så det tømmer seg nå, og så blir det bra? Nå er det nesten tomt. Ok. Det er dugnad hver kveld fremover nå? Ja. Hvem er det som skal være med på den? Det er jo medlemmer som har fått innkalling. Det kommer innkalling på mail og på papir. Så de har fått beskjed. De som ikke har fått beskjed, og som syns det blir artig å være med, må gjerne komme. Også folk som ikke er medlemmer, men som har lyst til å bidra med noe positivt for bygda? Det har vært veldig bra. Helt topp. Men dem kan vi liksom ikke kalle inn. Nei, de må komme selv. De må komme selv. Hva slags arbeid er det som venter igjen da? Nei, det er jo rigging, rett og slett. Det jeg nevnte tidligere, og kanskje noe sånn klungerkløpping og noe pynting. Og, ja, du får alltid en arbeidsoppgave hvis den kommer. Og premien er kaffe på dugnaden? Premie, kaffe på dugnaden, ja, så går det som vi håper, da, så forventer vi kanskje, eller vi mener vi kanskje vi skal få til en kveld etterpå for dem som vi må gjøre det. Ja, hva gjenstår å si da? Hopp!